schooling in Dominican Republic? Yes, Punta Cana. Punta Cana. Amen. That's good. Terminal FBO. Terminal? Terminal FBO. Ah, perfect. Flight landing på gang. Then we are heading to Florida. Florida next. Hallo folkens. Så ser vi litt helsing fra Karibien. Jeg på vei til Florida med helikopteret. Reiste ifra i båten i går. Livet ombord i båten, det går jo på å planlegge turene. Det er jo litt forskjellig. Det er jo nesten nytt land hver eneste øy som er landet på. Så det er nye regler og dit og datt. Så dette her passer jo meg fantastisk godt. Men jeg lærer mye. Aldri feiler så mye flightplaner i hele mitt syndige levetid. Ombord i båten ser vi vel en par 20 mannskap, og gjestene der jeg har gått leie på 4-5 stykker. Det er jo eieren egentlig, med familie som bor, litt gjester ny og ned. Så flyr litt folk til og fra flyplasser og i sightseeing. Så også jeg trives så godt forløpig, så det går bra. Ja, jeg er jo i den situasjonen at jeg får jo være mye på land også, med hotell og når maskiner ikke er på båten. Det er jo litt sånn plassmangel, selv om man er 85 meter lang, denne jolla. Så har de mye båter de skal ha ombord, og da flytter jeg gjennom helikopteret, mens de flytter seg fra plass til plass. Comes the chef over all chefs. Hello, I'm the chef. He's the chef. Hello, my name's John. I'm the chef. We follow him into the kitchen. Here we are. This is Brad. Hey. Hey, how are we doing here? Yeah, good. How's it going? What's for dinner? Asian food tonight. Asian food. We yeah. Like Asian. Yeah, we like. Where are you from? Australia. Australia. Damn. Crewmesse. Alltid litt kake. And here are the bosses. Hey! Hello there. How you keeping, boss? Good. Fixing my helicopter stuff. Perfect. Sewing like little fags. And here comes the Canadian.
har vi Living Home. Living House. Køyseng. Leidmannal. Bla bla bla. Come on! Kollegaene er jo veldig hyggelige. Det er jo kjekke jenter, og så er det ja, generelt kjekke folk. Men det er tøft. De må stå på. Det er et par stykker som har fått beskjed om å forlate båten mens jeg er ombord.